Det er ikke ofte det er helt stille i en rettssal full av mennesker. I sal 9 i tinghuset på Hamar var det slik gjennom drøye 3 timer i ettermiddag. Utover knatringen fra pressefolks tastaturer var stemmen til en daværende 13 år gammel gutt den eneste lyden man kunne høre. På videoskjermene fikk retten spilt av avhørene med Jämtland-ekteparets eldste sønn, og det eneste vitne til det som skjedde den fatale romjulsnatten. Les også, politiet ønsker ikke svare på drukningsteori 2 ulike avhør. Både advokater, dommere og tilhørere var utvilsomt sterkt preget av det som utspilte seg på skjermene. Sønnen, som siden har blitt 14 år gammel, ble avhørt av spesialutdannede politifolk i et rom på barnehuset på Hamar. Det første avhøret skjedde 5 dager etter at moren var savnet, det andre 3 dager etter at hun ble funnet død i Glomma. Guttens far ble samtidig pågrepet, sikte- og varetektsfengslet. Janne Jämtland ble døde 29. desember i fjor, og ble funnet 2 uker senere. Ektemannen er tiltalt for drap. Foto, Alexander Nordby, NRK. Med dette som bakteppe fikk retten høre en høflig, modig og sterk tenåringsgutt, som på en svært tydelig måte forklarte seg om det som hadde skjedd. Det var merkbare forskjeller i de 2 avhørene av 13-åringen. Og det er kanskje ikke så rart. Første gang han snakket med politiet hadde han, ifølge ham selv, fått beskjed av faren om å lyve om det som hadde skjedd, for du vil vel ikke miste meg også, skal faren ha sagt. Likevel er fellestrekkene også store. Gutten hadde fra første stund en klar oppfatning av hva som hadde skjedd, og han er utvilsomt et viktig vitne for påtalemyndigheten. Han forklarte seg detaljert, og hadde god hukommelse. Selve forklaringen var en ganske annen enn den faren kom med her i retten. 13-åringen bekreftet at foreldrene kranglet, men han beskrev et annerledes hendelsesforløp. Han sa det var moren som skrek «Slipp meg, slipp meg», og han mente det var hun som falt ned trappa fra andre etasje i familiens bolig. Han sa at krangelen så fortsatte i første etasje. Hun skrek som om hun fikk en kniv inni seg, fortalte han. Sønnens følelse. Sønnen mener ekteparet deretter beveget seg ut på trappa, før han hørte et stort smell. Deretter ble alt stille. 13-åringen forklarte at han raskt fikk en nagende følelse av at faren hadde drept moren. Gutten forklarte også at han reagerte på en merkelig oppførsel hos faren neste dag. Pappa sa det var han som hadde falt i trappa. Han sa han sto i dusjen og ikke hadde hørt noe smell. Det gav ikke noen mening, men jeg måtte bare stole på han da, han er jo faren min. I tillegg mener han faren var påfallende passiv i dagene moren var savnet. Han var bare hjemme på sofaen. Han dro aldri for å lete etter mamma. Les mer. Her er NRKs samleside om drapet. Viste ingen følelser. Gjennom avhørene får vi også et klart inntrykk av at politiet tidlig mistenkte ektemannen. Spørsmål som kunne du høre mamma etter at du forlot senga di? Og hva har pappa sagt til deg om at mamma ikke er der? Er eksempler på at etterforskerne allerede de første dagene var opptatt av farens rolle. Men i dag var det en 13 år gammel gutt som var hovedfokuset i retten. Ingen som ikke har opplevd det kan sette seg inn i hvilket mareritt han og lillebroren må ha vært igjennom det siste året, men de fikk et innblikk i dag. Den tiltalte faren fulgte avspillingen fra plassen sin mellom de 2 forsvarerne. Tidvis så han opp på skjermene, men mest satt han og fulgte med i utskriftene på bordet foran seg. Han viste ingen tegn til følelser, og fremsto i det hele tatt ganske uberørt. Politikvinnen som satt og holdt vakt over ham derimot, hun så på et tidspunkt ut til å kjempe mot dårene. Det samme gjaldt mange av dem som satt på tilhørerbenken.